nå min pike med det gullbrune hår. Jeg har deg i tankene hvor enn jeg går. Pike, vil du være kjæresten min, så skal jeg så glad være brudgommen din. Nei, dreng, er du galen, det går ikke an. Du er jo for ung til å kalles for mann. For hvor skal vi bygge, og hvor skal vi bo? Hvor skal vi tage vår føde vi to? Jo, djupt inn i granskogen, der skal vi bo. Vi bygger ei hytte. Et min skit i luften, et min skit i munnen på den grisen, et min skit i bonnøret. Stäng av. Stäng av.